Velkommen til Hovedscenen, velkommen hit til Aurdal i Valdres, hvor vi inviterer dere med på festival. Hemsing-søstrene Ragnhild og Elbjørg, de har altså holdt på i 5 år med en festival her oppe, hvor de har invitert med seg sine gode musikervenner fra hele verden til festival. Og senere i kveld så blir det også et portrett på Anne-Sofie Mutter. Men nå altså hit til Aurdal kirke og en festival med 15 konserter over 4 dager. To av kveldskonsertene de finner sted her i vakre Aurdal kirke. Og her er det altså kammermusikk av forskjellig slag. Her ser vi altså hele vennegjengen samlet på avslutningskonserten i Frikarsmia. Men mellom disse to konsertene så har det skjedd mye. Her er vi på Noraker gård, kjent for fantastiske rakfisk og kortreist mat. Og her er det kammermusikk for festivalpublikummet. Ingrid Bjørner, hun er på plass med populært show tilpasset Hemsing-søstrene. Når du får sånn på mail, så tenker du jo om dette. Dette går jo sikkert fint. Det er bare hyggelig å være med på en liten trall. 13 sider Hemsing. Og mor Bente Hemsing er festivalens faste quizmaster. Hører du det? Jeg skal få en mye finere versjon. Det blir også tid til en skitur for gjestende kunstnere før konsert i Fjellkirken. Og unge lokale musikere de får spille sammen med juniorensemble fra Barrett Due's Musikkinstitutt. Og alt dette bygger opp om festivalens motto. En drøm for oss er at de alle får fine musikkopplevelser i lag, og at det blir intime møter med stor musikk. Thank you.
Hvem er det da til? Men nå skrur vi tiden tilbake en uke, og her møtes gode venner utenfor Sorenskrivergården, der Ragnhild nå bor. Hei! Victor, welcome! How are you? So good to see you again. So very crazy to see you here. It's here? It's here, yeah. It's so nice to see you. You. Oh, it's been forever. Yes, really. Like, literally. Yeah. 9 years or 8 years? Oh, my God. I think so. I think eight years, actually, already. Hi, Ivan. Hi. Welcome. Hallo. Så koselig å se deg. Ja, hei, hyggelig. Hei, hei. Hallo. Hallo. Welcome. Hi, nice to see you. How was the trip? Great. And it's so warm here. Yeah, it is. I'm very overdressed. Hi, welcome. I have 5 hours sleep on my face. No makeup. Nice to meet you. Yeah. So, welcome. This is my house. Yeah, thank you for inviting me. It's good that I could come. So now we will go to the kitchen and we will have something to eat again. Flere av disse unge musikerne de møttes altså første gang under den store finalen i Eurovisionens konkurranse for unge musikere i 2008, der Elbjørg kom på pallen med tredje pris, og ikke minst, hun fikk også publikumsprisen. Og med i samme finale var den da bare 14 år gamle Anastasia Kubekina. Og vinneren den gang, det var greske Dionysos Gramenos, som også er en sentral utøver under årets festival her i Aurdal. Okay, I'm Dionysos. I come from Greece, from Corfu. And I play the clarinet. I'm Janusz Wawrowski. I'm a violinist from Poland, and I'm really glad to play with you guys. I'm Nick Schwartz. I'm a double bass player, obviously. I'm from Boston, Massachusetts, in the States. But I live in Amsterdam with Anna. I'm Anna Fedorova, a pianist. Coming from Ukraine, now living in Amsterdam with Nikki. With him, yeah. And Leah? So I'm Leah, I'm a journalist from France. That's you. Come on. My name is Ivan, I'm Norwegian, and I live in Oslo. Great, it's so wonderful to have you here. So we are excited for 5-6 very intense but very great days. And so just let's go to the kitchen. Eat. Yeah. Sorry. Både Ragnhild og Elbjørg står solid plantet i en folkemusikktradisjon i Valdres, og byr villig på lokal mat og norsk kultur for gjester som her får et førstegangsmøte med hardingfela. Flere av musikerne de bor her i denne Sorenskrivergården, og her spises og øves det både dag og natt. For det skal altså jobbes frem et kunstnerisk uttrykk i alt som skal fremføres for et forventningsfullt publikum. Jeg kommer fra Valdres, litt lenger nord enn her. Ja. Og festival, hvorfor det? Hvorfor går du på festival? Ja, jeg har jo lyst til å høre på den flotte musikken, og så kjenner jeg jo Hemsingsøsteren, og
för jag känner föräldrar så då du har ju lyst att gå självfølgelig. Och helt från Farsund. Helt från Farsund. Ja, ja, ja. Inte bara kommit för att komma på konsert. Jo, jo, inte bara denna konsert, men alla konserterna. Det jag är från Fagernes och så har jag haft lust till i alla år att höra Hemsingjentene spela live. Det har jag aldrig hört. Så det blir stas. Jeg synes det helt fantastisk at vi har sånne lokale store utøvere, og så at vi også får det her. Jeg mener, man reiser jo gjerne ut, og enten om man er i Oslo en tur, eller i utlandet, og da synes jeg det var helt fantastisk at vi også tenker på hjemstedet, at vi får det her. Så helt fantastisk, og vi gleder oss. Ragnhild og Elbjørg vokste opp i dette huset her i Aurdal med foreldre som tidlig så at jenten hadde et helt spesielt talent for musikk. Jeg heter Ragnhild og Elvor. Jeg heter Elbjørg og er 9 år. Og begge spiller harifel og vannfel. Dette er kaninetten. Dette her? Ja. Den som har to øyre opp, det er min. Den heter Alligretto. Husker du det? Den som har et øyre opp og et øyre ned. Den er Ragnhildsen, den heter Cantabile. Ja. Jeg ser ut akkurat som i dag, synes jeg. Oh, heldigvis skjedde litt. Så? Det er jo musefett av begge to. Hvorfor er det så fint å spille fele? Fordi det er akkurat som en historie. Og så får vi oppleve ganske mange ting. Ja. Og mange opplevelser, det har det blitt. Ragnhild, hun har gjort stor karriere, hun har vunnet mange konkurranser, og hun konserterer nå i inn- og utland. Og hun har blant annet vunnet den ettertraktede Beethoven-ringprisen i Bonn, sammen med Thor Espen Aspås. Og Ragnhild, hun er nå gift med danseren Hallgrim Hansegård, som har etablert Frikare-akademiet her i Aurdal. Og Elbjørg, hun konserterer også over store deler av verden, og har fast base i Berlin. Hun er straks plateaktuell faktisk, med innspillinger både med Royal Flemish Orchestra og ikke minst selveste Wiener Symfoniker.
Til tross for at disse to altså har individuelle karrierer, så samles de hvert eneste år til festivalen, der de begge er kunstneriske ledere og selvfølgelig viktige utøvere. I anledning festivalens femårsjubileum så har de også bestilt et nytt verk av komponisten Olav Anton Thommessen. Ja, her er det altså urfremføringen vi er med på, og stykket er basert på den franske komponisten Louis Spohr og hans fiolinøvelser. Vel, jeg gikk gjennom denne Spohr fiolinskjolen og syntes at musikken var helt lekker. Så jeg fiffet opp og redigerte det og lavet en progresjon, for jeg tenkte med disse to flinke jentene. Det kunne være morsomt hvis en var elev og den andre var lærer. Og tingen er at fremskrittet er jo stormende. Det går veldig fort. Sånn at de ender opp like flinke. Så det er rett og slett en liten spilletime? En liten spilletime. Ja, og så ser man også hva hans metode går ut på. Altså hva man lærer, hvilken rekkefølge man lærer ting. Det er fortsatt en metode som brukes. Så jeg har hatt det veldig morsomt med å se på dette som et stykke kunst, og ikke bare et stykke pedagogisk musikk. Nå er det fullt ut av Bjørk. Så nå skal vi spille live på samme nivå. Tenk, det er femårsjubileum. En jakt på kvalitet. En vei til det internasjonale musikklivet. En uforbeholden eller en kompromissløst krav om kvalitet. Samtidig som denne festivalen på en fantastisk måte er forankret akkurat her. Og den er laget av noen som ikke bare kjenner sine røtter, men som også bekjenner seg til sine røtter. Vi begynte med to konserter på to dager, og så året etter så fikk vi jo faktisk Trondheimssolistene til å komme. Det var veldig stort løft for oss da, bare andre året. Det var veldig stas, og så ja, jeg har hatt egentlig besøkt om veldig mange flotte artister. Jeg har hørt rykter om at det var ikke så helt enkelt å starte opp. Bygda bare kastet ikke penger etter dere. Altså, det var veldig begeistring blant folk som var, altså, som bor her. Men det er klart, det tar jo litt tid for næringslivet å forstå at det er viktig å støtte kultur. Spesielt kanskje det vi driver med. Ikke bare sport. Så det var mer det, men nå forstår jeg jo hvor stort det har vært det da. Og de vennene dere inviterer, det er rett og slett gamle kjente. Du har altså truffet flere under vår finale under europeiske konkurranse for unge musikere. Ja, det gjorde det. Fortell litt om det. Ja. Jeg synes det er jo så hyggelig at vi har fremdeles kontakt, og nå finner jeg anledning til å spille sammen, og at jeg hadde lyst til å komme hit. Altså det å være i den finalen i Wien i 2008, det var på mange måter mange vendepunkt. Og det som deg var veldig opptatt av da, var jo det at du faktisk skulle ha et vennskap etter dette her, og det viser det seg, og det hadde vi også absolutt. Så det synes jeg er fantastisk at jeg er her i år. They are always so energetic and so positive. It's amazing. I mean, it's a lot of work to prepare. I even can't imagine how much work it is to prepare such a festival. But they are always there from 10 to the 10 of the morning until the evening, and always there to, and very present and very. And they complete very well each other. I have the feeling like they're so different. Yeah, somehow. But still similar. Yeah. And when you rehearse, is Ragnhild or Elbjørg the leader, or is it really a cooperation? Yeah, it's really a cooperation, like all of us, and everyone exchanges ideas. And yeah, we don't feel that they are directors of the festival. The friends. They are friends. Yeah, exactly. Great friends. Can you describe Elbjørg a little bit as a musician?
Yeah, she has always a real magic in her tone and a real magic of the music making of the moment on stage. And also she's really alive and really has wonderful energy and really great artistry. So yeah. It's and then you met Ragnhild, and are they similar or are they different? I must say they're quite similar. Yeah. Yeah. So it felt really great to play also with Ragnhild, and I really could feel also in life and in music that they're sisters and they're very close, and of course they're different but also very similar, so yeah. It's quite amazing. Coming from living now in Amsterdam, coming up here to Aurdal, is it exotic for you in a way? Yes, and also especially because I can get some snow and some frost, and where I'm coming from Ukraine, when I was growing up, every winter was kind of like this. Yes. And also I loved snow and it was my favorite time of the year. And now actually I don't really see snow so much. Mm. So it's really wonderful to be here and it's so beautiful. And hopefully tomorrow we'll do my first cross-country skiing experience. And yesterday the concert, the feeling, did you have a feeling of the audience? Yeah, very warm feeling. Yeah. It's very welcoming and excited feeling, so yeah. I enjoyed playing last night a lot and I'm looking forward to tonight. Dette en skikkelig kulturbygd, og hvis vi går tilbake til 1800-tallet, så det jo veldig mye som foregikk både her i Aurdal og ellers i Valdres. Den gamle Almannavegen, den går jo gjennom Aurdal, altså mellom øst og vest. Og en naturlig stoppe overnattingsplass, det var jo skysstasjonen Frydenlund, som her i Aurdal. Og hit kom Edvard Grieg, og hit kom Knut Hamsun, og folkeminneinnsamleren Ludvig Mathias Lindemann, som jo har betydd veldig mye for oss da, som driver med folkemusikk. Han skrev ned mye her. Men bodde de noen dager her, da, tror du, Grieg og Hamsun? Ja, Knut Hamsun, han bodde her faktisk 1,5 år. Og jobbet også som poståpner på denne skysstasjonen en stund, så han ble nok godt kjent med bygdafolket. Skrev han noe her? Ja, det gjorde han. Han kom tilbake på bryllupsreise, faktisk, og da skrev han kjærlighetsromanen Victoria. Og så kom han senere en gang, og da ferdigstilte han romanen August. Thank you.
I know, but it's very quiet. It was very quiet, but I didn't want to. From here, it was so funny. We were like, oh, funny duty. No, that's a bit already. Fra kirken er det ikke langt til Frikarsmia, et nytt og aktivt kulturhus som samler unge I alderen fra 6 til 30 år, og de brenner for kunst og uorganisert idrett. Og her skal det nå være familiekonsert, der Hemsing-søstrene gjerne vil forfølge opp en tradisjon de selv har fått være en del av. Og Elbjørge, vi husker jo veldig godt selv da vi var på Dikkas alder, og fikk spela med litt eldre folk, som det var veldig inspirerende, så jeg håper at de kan ha det fint her. Så jeg tror jeg bare sier velkommen, da skal Valdres-strykerne først få starte. Så ha en fin konsert! Oppe på fjellet på Aurdalsåsen ligger Aurdal Fjellkirke, et vakkert lite kapell der hyttefolket kommer på ski til konsert. Og her det selvsagt ikke snakk om hverken fristil eller skjøyting, nei, her det kun klassisk stil som gjelder. Så det, ja. Godt langt? Nei, ikke så veldig langt. 2-3 kilometer bare, ja. Og hytter rett borte her. Altså, morsomt, ja, det var veldig gøy. Men det setter pris på festival. Fantastisk. Nå har vi vært der både på åpningen, feståpningen og I går. Ja. Og I dag. Og kan du kombinere det bedre enn dette her? Det en morsomt kombinasjon? Ja, det veldig fint. Veldig fint. Tenk å både få gå på ski og høre vakker musikk. Nei, det helt strålende. Her kommer de, altså. Du verden. That's very impressive, I must say. You are really actually have been skiing to the church. Yes, yes, amazing. Yes. Are you used skier or? No, it was my first time in general skiing. First time? Cross country or downhill skiing, any kind of skiing. What was the most difficult? That you... The beginning. The beginning. And the elegant downhill hug. Yeah, that yeah, was very skin. Nice. Very nice. I didn't know I could ski backwards. Very good, very good. But you're not afraid of your fingers. But whenever I was falling, I was making sure I'm falling slowly and on my back and with hands up. So, so now you're actually going to just listen today to the concert in the church here. Yes, yes. Until the evening, we can just listen and relax and ski and enjoy.
Ja, her hørte vi altså Hemsing-søstrenes bror Andris. Han utvilsomt en av Norges fremste folkemusikere i dag. Men selv her oppe på fjellet så ble det altså servert klassisk kammermusikk. Velkomne til Hemsingfestivalen, til dikkene som ikke var med i går, og velkomne at til dikkene som var med i går. Alle skal få gul vest, og det er nytt av året at de med logoen og Hemsingfestival. Så det synlige. Det skal også tennes fakler fra Svahuset og hit til kyrkja, og i vegen rundt og bort til smia. Når det gjelder smia, så det der rigget og klart. Det sett ut 297 stoler. Det utsolgt. Og suppa sett til koking på plata. Rakfisklefsuten fra Nordaker hentet, og det står drikke i kjøleskåpet. Det var fullt i kirka i går kveld. En fantastisk konsert. Så det her det bare å glede seg til fortsettelsen. Du frivillig med på festivalen. Jeg frivillig, ja. Hvorfor gjør du det? Jo, det jo gøy. Det gøy. Så det jo moro å høre på. Han får jo muligheten til å høre på fin musikk. Ja. Og jeg glad i musikk, så da det jo moro å støtte opp om, om det som skjer i bygda. Da. Har du vært med tidligere? Ja, jeg har vært med fjerde eller femte år. Ja, det jo gøy fordi at det en veldig god stemning. Mm. Og så det jo gøy fordi man får vært med på konsertene og høre dem. Selvfølgelig også. Så det men det en veldig, det mange 30-40 frivillige, og ja, god stemning, og alle liker seg. Og... Ja, absolutt. Ja, Hemsingfestival den avsluttes med stor festkonsert i Frikarsmia, der alle musikerne med, og tradisjonen tro så ledes det hele meget elegant av brødrene Ole og Knut Åstad Bråten. Nå det verdens sensasjon. For første gang så skal langleik i blir det langleik i samspill med piano. Drangeleik. Lengste leiken. Og det vi begynner med Lotten i Ole Kjedden i Ole Kinn. Som han heter. Men Grieg han kaller han i Ola Dalom i Ola Kinn. Stemmer ikke det? Kjønn. Helt feil, selvsagt.